I dag skal jeg lage en deilig sommersalat, hvor jeg har tatt utgangspunktet for en thai papayasalat, en som tam, som er en av de mest klassiske thai-salatene. Men jeg vil bruke i stedet for papaya, så bruker jeg agurk og tomat og hvitløk. Hvitløk er det alltid i, og litt chili, så det blir en litt spicy tomat- og agurksalat. Passer til grillet kjøtt og fisk, og den er egentlig bare god å spise seg selv også. Så da begynner jeg alltid med dressingen først. Og det jeg har en morter, det er alltid kjekt å ha. En litt god steinmorter, da får man gjort det. Jeg liker det litt spicy. Jeg begynner med hvitløken. Da har jeg sånne små hvitløk. Du kan ha bare vanlig hvitløk. Et hvitløksfett eller noe sånt. Her er to små. Og så chili. Disse chiliene her er sånn thailandsk chili. Du får kjøpt mye forskjellig nå i sommer. Jeg liker det litt spicy, men jeg prøver å ta ut en del av frøene, så ikke blir for spicy. Det blir spicy nok. Her er hvitløk og det i morteren. Knuser det lett. Veldig enkel dressing, men fantastisk mye smak i. Jeg vil ha litt pianøtter i, bare for å få fettet i dressing. I en thailandsk dressing så har vi aldri olje, men vi bruker nøtter som må få fettet frem med her da. Her har jeg palmesukker. Har du ikke tak i palmesukker, så bruk vanlig sukker. Det jeg sier alltid da, er bruk mindre vanlig sukker enn palmesukker, for det er mindre søtt palmesukker enn vanlig hvitsukker. Så knuser jeg dette sammen til en liten paste. Så nå er det søtt og bittert og alle smakene, så vi skal gjøre syre og salt. Og syre, det bruker vi noe som heter tamarin, som er en belgfrukt som jeg har lavet en paste av. Så det er en liten kjøtter. Og lime. Får du ikke tak i det, så bruk bare lime juice. Så det er ca. halvparten med fiskesausen jeg hadde der. Og nå er dressingen ferdig. Så enkelt. Så skal vi lage salaten. Jeg bruker nå tomater fra Hanasand, så her bruker jeg litt forskjellige. Noen syrlige, noen forskjellige farger. Jeg liker også å kutte de i forskjellige fasonger av og til. Synes det er fint. Er de litt store, må du kutte de mindre. Her kan du kutte dem litt i skiver. Så legger jeg opp. Agurk. Jeg liker å ta av skallet, men det bestemmer du selv. Ta bare litt grann. Jeg deler den. Så liker jeg også å ta av den her. Kom og spis den. Jeg liker at det er litt chunks, det skal ikke være for små, det må være litt crunchy i salaten. Så vil jeg ha litt større biter i den. Jeg liker også å ha litt mer noen knuste nøttene i dressingen, men jeg synes også det er godt at det er litt biter av nøtter også.
De vil jeg bare grovkutte litt. Så har vi dressingen. Dette kan du gjøre klart på forhånd, dressingen for seg selv og den, og så tar du rett før servering og har på dressingen. Litt urter, litt brønnkarse, du kan ha litt koriander. Bruk det du har i hagen din, og så har du en veldig deilig salat ved siden av, eller bare for seg selv. Velkommen.